Die Kamera-Toilette. Jolo. Ha det er så dårlig! Ass! Jævla! Bomba, ja. Sanna, du trenger ikke... Åh, nei. Du trenger ikke pike i din situasjon. Altså, jeg bare... Du, jeg satte meg bare, og jeg dreid. Men han er... Altså, det... Det at... Skarpskyteren! Det er faktisk sykt. Det er det.